Fangen spør da, som titelen er, hva hendte med denne gutten? Vi kan trekke paralleller til historien om Jesusbarnet, som skulle redde verden, altså dagens krigssituasjoner, der man kriger i regionens navn. Hva skjedde med han som skulle redde verden? Hva skjedde med han som skulle redde oss? Kanskje er det ikke sånn at vi skal sette av og vente på at noen skal komme redde oss? Kanskje det er vi skal redde oss selv? Og kanskje den lille gutten som trenger hjelp fra oss? Og det er Thank you.